运动训练。Det rykket opp til 50, gjorde du ikke det? Da kommer vi til å se mye hverandre fremover. Hva med det, ja? Jeg rykket opp, ja. Jo, vet du. Jeg rykket opp, ja, så jeg er jo oppe i dommer sammen nå. Ha det, Pino. Fjære og femte liv blir mye for meg. Vi har vært en del i annen divisjon nå, for Ade og sånn. Ade i annen divisjon. Ta ut det siste, boys! Send ut igjen! Yes! Masse folk! Kristian opp! Bare se om balansen her, Daniel, ok? Pass deg inn der, ikke sant, Adrian? Yeah.
Stäng av!